Hei sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode i adventskalenderen. I dag er det 6. desember, og det er søndag, og det betyr nytt lys. Så hva skjer? Jeg står utenfor det huset Hanne bygd ferdig i går. Det har vært meget bra. Hanne er dessverre ikke med meg i dag. I dag er jeg helt alene igjen i verden her, men det går bra. Hun kommer tilbake etter hvert, men vi må prioritere det som er viktig. I dag så skal jeg jo tross alt bygge noe artig noe, som The Dark Seed kom med som en kommentar, og det var jo da labyrinten. Jeg skal gjøre litt min egen vri til Dark Seed, så du vet det. Og jeg skal sette oppå der, for jeg skal sette i sammen med noe annet. Jeg skal bruke det til noe, rett og slett. Det skal fortsatt bli en labyrint, så du vet det. Planen vi er rett og slett å bygge en pakke på 15x15. Jeg synes 15x15 ble stort nok på prøveverden min, så jeg håper det går greit for deg. Og det skal være en fargerik pakke, rett og slett, av den enkle grunnen at det er jul, og vi skal ha litt farger. Det blir ikke fargerikt, det blir vel rød og grønn, kanskje? Eller blå og gul? Rødt og hvitt får jeg vel nok av, tror jeg. Så ja. Og det jeg skal bruke med pakken her til i senere tid, er at her skal jeg bygge en lekepark for unga. De trenger en lekepark, dem også. Så da tenkte jeg, hvorfor ikke bygge en pakke som et midtpunkt i den lekeparken? At pakken står der, og så står det lekeapparat rundt. Og så labyrinten er en del av lekeparken. Og det er den vi skal se litt på i dag. Og før vi starter, så har sikkert noen sett at jeg har bygd opp et hus bort på her. Der står det, pakket det litt inn i trær. Det er ganske likt det huset der, det er bare litt lenger. Og som jeg sa i gårsdagens episode, så kommer jeg kanskje til å bygge opp grunnmur og fundamentene til husene. Fundamentene, det er ingenting som heter det. Men så skal vi dekorere dem sammen. Da for inni her, så hva skjer, er det helt tomt og helt mørkt. Jeg har bare tatt av meg utsida, og jeg har gjort det samme jeg har gjort på tak tidligere. Jeg har gjort logs, og jeg har satt på litt dark oak fence rundt, bare for å få litt mer dybde i logsen. Så ta huset her, skal vi se på etter hvert. Men i dag er det pakketid. Så, vi skal ha pakken oppå her, så jeg må jo lage en vei etter hvert. Det går noe greit. Da er spørsmålet enkelt og greit. Hva for en farge skal pakken være? Skal vi bruke concrete, eller skal vi bruke terracotta? Jeg skal bare se litt på fargeforskjellene her nå. Hvis vi tar rød concrete, da blir det sånn. Eller rød terracotta, da blir det sånn. Det er litt mer sånn utpoppende farge av røden her, så vi kan ta det. Vi tar den røde terracottaen, og så skal vi ha noe grønt noe. Hvordan er dark green? Den. Ser noe bra ut, det. Det ser ikke så greit ut med dark green og rød, så da må vi her, og så må vi telle 1, 2, 3. Og hvorfor gjør jeg det så vanskelig? Jeg har veldig ditt. Jeg har veldig ditt, da, til da er 13, 14, 15. Ok, det er dit. Da vil jeg bare flytte deg og deg. Sånn, ja. Og så skal vi ha deg. Og så, jeg tror det blir stort nok innenfor det jeg tenker. Jeg får nå en 15, og hvis jeg tenker 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trykker på deg til deg og skriver walls bare. Jeg sorry hvis dere har hørt noe lyd bak meg nå. Det er kjøleskapet mitt laget plutselig en sånn skramlelyd, så jeg ikke skjønte helt hva. Og det ser noe stille ut oppå der. Så får vi mange trær i bakgrunnen av en, så blir den fin da. Midta er vel der. Da har vi 7 på denne siden, og 7 på denne siden. Ja. Det er derfor vi skal ha grønn sløyfe på da pakken her. Men det kan jeg ikke gjøre enda. Jeg mangler en liten ting enda, så det skal vi skal ha der. Der til da, sånn. Og så setter vi bare tak på denne her. Og når jeg har gjort det for deg, så ser det sånn ut. Har den vært grønn nå, så har det vært noen pipa Super Mario hoppet ned i. Vi trenger kanskje ikke han tre her, det holder vel med to. Og nå har jeg satt en sløyfe på den. Eller ikke sløyfe, jeg har bare satt bånden rundt. Og da ble den mye bedre med en gang. Litt grønn på den der, så ble den fin den. Sånn.
da kaster vi alt det her i inventoriet, og så går vi opp hit. Og da skal vi ha en labyrint. Det vil si at man har en inngang, og man har en utgang. Og inngangen skal være der. Og utgangen skal være der. Hold, ta i tankene, folkens. Det er første gangen i mitt liv jeg bygger labyrint. Jeg har ikke peiling på hvordan jeg skal gjøre det. Det første jeg skal gjøre, det er i hvert fall å sette... Ta bort av gulvet her, og sette et nytt ut. Sånn, da har vi satt på birch planks. Og målet her er at den skal bare bli to høy, og så kommer det tak der. Her står det og skal leie hodet når du skal gjennom. Den her skal gå sakte, men sikkert oppover. Det er der jeg stusser litt på hvordan jeg skal gjøre det, derfor jeg skjønner det ikke. Men vi må jo starte. Så de får et sånn rom som tar, de kommer inn i, så er det sånn. Den veien. Find exit. Og så ta, kan vi tenke, jeg bare bygger en høg først nå, så bygger vi bortover sånn. Der, og så setter vi ut tre sånn, og sånn. Jeg fikk muligheten å gå der, her må jeg bare sette med vegg, så det blir en imellom. Neste etasje kan begynne å komme opp her, så jeg må ha en plass, jeg vet hvor jeg går til i hvert fall. Skal lade han her nå, da for hun kan labyrinta. Ja, jeg går. Det går ikke, så går vi hit. Så har jeg vel gått frem hit, og har jeg vel gått ned. Dette. Da. Ned, og så inn, og så, oi, blind vei, den er god. Går vi hit igjen. Ta kan hende at jeg får speede litt opp, folkens, så jeg ikke skjønner helt hva jeg skal gjøre. Vi kan få se en hurtig video av meg i dag. Så, vi kommer hit, går inn her, går opp her, inn her, inn der, ingenting, opp, inn, inn, hit, hit. Der skal være blind vei. Ikke ta grei første gangens labyrint da, aldri gjort det før altså, jeg vet ikke. Kommer hit, så går du inn der, bra, oi, blind vei, går du ned igjen, og videre frem her, oi, blind vei. Opp her, blind vei, inn der, blind vei, men du må inn der, opp, ok, nei, jeg synes den er greia. Den her har vi klart, vi setter bare da der, og da der, for nå skal vi sette på et gulv her, sånn. Og vi må også klart ha litt lys nær her. Så det vi kan gjøre da, det er egentlig veldig enkelt å bare ta låsene i gulvet. Sånn, da har jeg vel nok lys i denne etasjen. Jeg må bare skjønne å komme meg ut her nå. Jeg skjønner ikke min egen labyrint, altså det går jo helt bra. Help! Her var han. Og da kommer vi hit. Da kan vi sette opp et lite rom her også. Sånn. Kommer vi hit. Og du skal i neste ende. Borti her skal vi da. Pam, pam. Men vi kan ikke ha lys i taket. Der kan vi bare lage en... Oi. Dobbel størrelse, rett og slett. At vi bare gjør sånn. Sånn. Slår vi bort det, og så lager vi dobbelt gulv. Da får vi i teorien tre etasjer. Det er det jeg vil ha. Jeg vil ha tre etasjer inna meisen her. Derfor da får jeg der, og det, det. Og derfor da kan jeg sette lys ned i gulvet her. Og da synes ikke det lyset under her. Det er bra! Det er det jeg vil. Så... Det første vi kan gjøre det er at den går innover hit. Den får bare en gang å følge. Nei, vi skal gjøre det litt verre her. Den får to. Med en gang. To ganger å følge med en gang.
Det er litt dumt at dere ser at jeg bygger den da. Hvis dere laster ned kartet. Men jeg skal legge litt hemmeligheter inn og meisen her imellom opptak. Fikk kanskje et par kister med litt sånn, hei. Gava. Hvis jeg husker det. Sånn, da tror jeg jeg har bare speedet opp folkens som kan med seg bygde, derfor det litt vanskelig å snakke, synes jeg, når jeg skal tenke det her. Men da har vi en labyrint her også, og jeg har vært fornøyd med den. Men nå må jeg huske at det skal være dobbelt gulv. Da. Sånn, ei, det går akkurat. Nydelig. Da trenger jeg ikke å sette på noe elevator gulv da. Går du hit, og da skal du få en gang å gå rett med en gang. Det blir vanskelig for meg da, for nå ser jeg ikke hva jeg gjør ovenifra. Det jeg skal gjøre, det er rett og slett å... ta bort taket. Så ser jeg hva jeg holder på med. Da... Så kan vi sette utstikker der også, sånn. Da har vi laget toppetasjen nå, folkens. Jeg speeder opp den nå, derfor det er lettere for meg å bygge ta faktisk når jeg speeder det opp. Da skulle jeg trappa hit. Jeg må bli sett på å ta taket igjen. Hvor da sa han skulle komme til igjen? Var det her? Nei. Var det her? Nei. Der da. Nei, det var der han kommer opp. Da vil det si at han kommer ut her da. Der, ja. Sånn. Da har vi en labyrint. Jeg spør ikke rot meg inn i den labyrinten her nå, i hvert fall. Derfor kommer jeg meg aldri ut igjen. Den er greit i seg. Da har vi en labyrint. Det gikk noe fort å bygge det. Kan du se om jeg kommer meg gjennom den og bare for gøy. Jeg bør nå da, så jeg har bygget den. Men det finner vi fort ut. Så, nå står jeg klar. Mannen meg opp til sånn, ja, da skal vi klare. Ja, da går det bra, da går det bra, da klarer vi. Yeah, kom igjen. Der, nei. Går vi inn hit, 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 nei. Nei. Ok, det var ingenting her, den er god. Går vi hit, må vi hit, opp her. Nei. Inn hit. Nei. Opp her. Nei. Nei. Hvor kan den oppgangen være da? Har jeg vært inn her? Det var heller ingenting. Det fant vi en. Level 2. Ikke at det er noe vanskelig å level, men det er level 2. Ingenting der. Ingenting. Ingenting. Niks, nada. Ingenting. Det var den. Da kom vi opp til. Den var litt lettere igjen. Her. Ingenting der. Ingenting der. Og den var faktisk litt smålig forvirrende. Nei, jeg så stigen, jeg så stigen. Og da var vi på toppen. Så jeg kom meg gjennom, den er god.
Det skulle bare mangle, altså, det er altså bygden. Oppå her må vi ha et gjerde så ungene ikke detter ned og skamslår seg. Det er litt trist. Så hvis jeg søker fence. Der har vi et gjerde på toppen. Det ser kanskje litt rart ut herfra, men de må ta sånne beslutninger hvis det er unger som skal holde på. Jeg får ikke alltid unger tenke over at det er farlig å dette ned. Ser det ut som en sløyfe? Det er egentlig bare for å ha noe på toppen her. Ja, det er godt nok det. Det er egentlig ferdig med det jeg tenkte i dag da. Det gikk jo veldig fort. Jeg trodde jeg kom til å bruke mye lenger tida. Her skal jeg ha litt trær rundt, så klart. Lekeparken kommer der. Jeg skal ha en skøytebane. Her er en plass. Vi er bare på 6. desember, og vi har så god tida. Det er egentlig litt greit at det ikke er så veldig lang episode også, av og til. Men vi må få gjort litt mer. Vi skal plante litt trær. Og da må jeg inn her og hente trær. Da har jeg plantet litt trær, folkens, og det ble skjønne sånn ut. Litt åpent hjem, det gjør ingenting. Det vi kan sette ned, det er jo en litt artig nisse. Jeg har jo det jo. Og hvordan får det skje? List. Hvordan får jeg bytte page? Sånn ja. Ok, jeg har adventskalenderet. Det... Billeklang, Candy Cane. En riktig god jul, fancy hus, gatelys and, godt nyttår, isstjerne, juletræ, kistedans, juletræ, lite træ, medium, midtpunkt, nisse. Er det nisse? Tror det. Da skal jeg bare finne ut hvordan den står her, så skal vi få saten inn. Du, faktisk, den blir hakket stor. For å være helt ærlig. Jeg kan ikke stå der, det var litt trivelig det. Jeg likte det, den står der den. Det er ikke min nisse, folkens, det er det ikke. Jeg har hentet den fra noen... Oi, sånn. Ødela ditt her, ja. Det går bra. Det var en ting jeg har hentet fra noen andre. Som jeg har lov å bruke, vel å merke. Da har jeg fikset litt å lande rundt nissen nå. Jeg synes det var stilig der den stod her. Nissen skal stå der. Det var søtt. Liten greie den satt opp til, rundt i lekeparken, så det ser ut som nissen står og våker over landsbygda deres. Jeg synes det var stilig. Du ser ikke at jeg satt den inn med å forandre litt på landskapet rundt heller? Om trærne blir bittelitt ødelagt, så gjør jo ikke det noe, for det blir så mange trær lær at du ser det ikke. Nei, så han skal stå der. Da har vi et nytt lys vi skal tenne, og vi skal tenne lys nummer 2 i dag. Det er en ny søndag tross alt. Og jeg har vært så heldig at jeg har fått Hanne til å sagt versene til meg mens jeg har spilt dem inn, så jeg slipper å si versene så dere får dem på en fin måte i stedet for min ubrukelige stemme. Så da er det egentlig bare for meg å begynne å tenne lysene. Så tenner vi to lys i kveld, to lys for håp og glede. De står og skinner for seg selv og oss som er til stede. Så tenner vi to lys i kveld, to lys for håp og glede. Da tror jeg vi sier det som for i dag, folkens. Det blir litt kortere episode, tror jeg, enn alle de andre vi har hatt nå. Men det gjør ingenting. Av og til så er det greit med litt mindre episode. Så slapp det å bli så lange episoder hver gang. Da håper jeg dere fortsatt har en fin adventstid videre. En god andre søndag i advent. Nå er det ikke lenge igjen til jul, folkens. Nå er det bare 2 søndager igjen. Så er vi ferdige med søndagene, og da er det jul rett rundt svingen. Kos dere masse med godteri, og filmer, og brus, og familie. Vær snill med hverandre. Så snakkes vi i morgen. Ha det bra!